Hallo alle sammen, og det er ny major, dere vet hva det vil si. Det er tid med ny fantasy team og team pick'em. Let's go boys, kom igjen. alright, jeg bare hopper rett inn i det, ass. Laget mitt ser sånn ut. Vanligvis pleier jeg å starte videoen med å vise team pick'em, men denne gang gjør vi det annerledes. Hvorfor? Jeg vet ikke, klokka er 5 på natta når jeg recorder her, det er helt sykehus. Alright, på kommando, jeg velger å plassere Edward der. Og på Clutch King har vi Cold Zero. På Nico på Eco Warrior så har vi Nico. Og på Entry Fragger har vi Fur, jeg vet ikke hvordan man uttaler det. Fur sikkert. Og på Sniper så har vi The Man, The Myth, The Legend, The Guardian. Alright, superrask forklaring på hva de forskjellige her er. Hvis du ikke vet det, kommando, da får du plusspoeng utifra KD-ratioen din. Altså hvis du har mange kills og får death, så får du mye mer poeng. Clutch King, da får du ekstra poeng hvis du er den siste som lever på teamet ditt. Eco Warrior, da får du ekstra poeng hvis du får kills med pistoler. Entry, da får du ekstra poeng hvis du er den første som dreper noen i en runde. Og Sniper, da får du ekstra poeng hvis du får kills med Scout, AVP eller Autosniper, rett og slett. Alright, litt forklaringer her. Jeg må først si at jeg er veldig, veldig fornøyd med de jeg har fått. For jeg har ikke kjøpt så alt for mange pakker for å få tak i de her. Jeg kjøpte 3 Navi-pakker og fikk 2 ganger Edward og 1 Guardian. Og det var noe sånn cirka det jeg håpet på. Jeg håpet på å få Edward, jeg håpet på å få Guardian, så jeg var veldig, veldig fornøyd sånn sett. Skulle jo gjerne hatt en annen enn Edward på den siste, men det er ikke så farlig altså. Edward, jeg fikk solgt det klistermerket for så å si like mye som jeg kjøpte det for. Så det var sånn 1 krone i tap eller et eller annet, men det er ikke så farlig. Og så kjøpte jeg 2 SK-stickers. De har jo blitt SK nå, disse Luminosity-folka, tidligere Luminosity-folka. Jeg har egentlig ikke fått meg helt hvorfor, eller hvordan det skjedde, men det har tydeligvis skjedd, så velkommen i SK, gutta boys. Jeg fikk Cold Zero og Fair på de 2 pakkene jeg kjøpte. Veldig greit, synes jeg egentlig. Jeg synes at egentlig alle på det SK-laget er veldig gode å ha som stickers, egentlig. Så det er, jeg synes det var et ganske safe valg. Jeg er veldig fornøyd med Cold Zero, han har gitt meg mye poeng tidligere. Vurderer jo litt om jeg skal bytte litt om på de forskjellige her, men jeg skal komme til grunn til det hvorfor jeg har det sånn her akkurat nå. Litt senere, fordi jeg kjøpte også 1 Mouseports-pakke og håpet på å få Nico. Grunnen til det var at 1 Nico-sticker kostet 34 spenn. Så da tenkte jeg at hvis jeg får Nico på en av de 4 første Mouseports-pakkene, så har jeg tjent på det. Siden det en koster 8 kroner og 4 ganger 8 er 32. Matte med landår, ok, det blir en annen video. Uansett, jeg fikk Nico på første pakka. Det er jo helt fantastisk, akkurat han jeg hoppet på. Og la oss forklare litt. Det er jo det dere ønsker til vil høre. Nico er helt syk med pistol. Det kan hende at det er bedre å ha han der. Det er veldig lett å si, se i etterkant og si hvis han får masse clutch kill, så burde man hatt han der, selvfølgelig. Grunnen til at jeg har han på Eco er rett og slett for at uansett hvordan kampen går, så kommer han til å få mange pistolkills, rett og slett. De spiller, jeg skal vise dere etterpå hvem de spiller mot. Jeg skal ikke spoile helt enda, eller jeg kan nesten gjøre det. Skal jeg gjøre det? Jeg gjør det! Alright, her er de greiene. Ikke se for mye på lagene enda, men i hvert fall Mouseport spiller mot Virtus Pro. Jeg tror det kommer til å bli en veldig jevn kamp. Jeg tror Nico kommer til å ha en del Eco-runder, og han er jo helt beist med digeren. Så jeg tror at han kommer til å få noen garanterte pistolkills, for å si det sånn. Ikke garantert at han får noen clutch kills, han kan at han gjør det, men ja. Nei, det er vanskelig å si, ass. Jeg vet ikke helt, det er fristen å putte han der også. Det kan jeg at jeg driter meg ut massivt med han der, men vet du hva, jeg er jo kjent for å drite meg ut på disse picks, så det, vet du hva, vi gjør det sånn. Tar det på magefølelsen denne gangen. Vi har Nico på Eco, og så tar vi Nico på Eco. Hei, det rimer! Så har vi Cold Zero på Clutch King, rett og slett fordi at han er vanvittig god. Han får ofte en god KD. Vi må huske på det også, at de får gode poeng selv om de ikke nødvendigvis får så mange poeng på rollen sin. Han pleier å få en god KD. SK spiller jo mot G2, hvis jeg ikke tar helt feil. SK mot G2, ja. Jeg tror de kommer til å ta det. Jeg skal snakke mer om etterpå. Men jeg tror at jeg vet ikke. Jeg tror Cold Zero kan få en god del clutch kills, altså. Jeg tror han kan det. Det er, hvis vi ser her da, på forrige så ser vi clutch kills 21 stykker. Det er ganske bra. Fallen også på 20, men Fallen fikk vi ikke, så han hadde vi ikke stikker på. Hvis det er Nico hadde flere clutch kills på færre kamper. Jeg vet ikke, skal vi ta Nico på clutch? Skal vi gjøre det? Men jeg har ikke lyst til å ha Fallen på... Cold Zero på noen av de andre her. Nå ble jeg usikker, ass.
Nå ble jeg sykt usikker. Skal vi gjøre det? Skal vi gjøre det? Jeg er vanvittig usikker nå. Hvor mange pistolkills har Fur? Fur har 32. Han har så mange opening kills, han er så god som entry. Fur er jo så legendarisk god som entry. Han gir jo så totalt faen. Han bare løper rundt med mektig og bare pap, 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 pap. Dreper alt han kommer over. Han gir totalt faen. Alright, skal vi bare bytte om på de to? Skal vi bare bytte om på de to? Skal vi gjøre det, folkens? Skal vi gjøre det? Nico, hvis du ser her, 6 matcher, 23 clutch kills. Coltsera, 9 matcher, 21 clutch kills. Men Nico har flere pistolkills også. Nico er så jævlig god. Jeg har lyst til å ha Nico på begge to. Men vet du hva? Der kan man få mer poeng. Skal vi gjøre det? Vi gjør det. Vi gjør det. Vi gjør det. Fuck it, vi gjør det. Kom igjen da. Vi gjør det. Vi gjør det. Alright, Nico på clutch. Ikke skuff meg, kompis, vær så snill. Og Coltsera, da blir du en Eco Warrior. Hvis det ender opp nå med at kampen, med at Coltsera clutcher som en gud, så hater jeg meg selv, ok? Da blir det nok siste gang jeg lager en sånn her type video. For da blir jeg så skuffet over meg selv. Men vet du hva, jeg tror det blir så bra sånn her også. Jeg tror det blir bra sånn her. Alright. Submit, let's go. Alright. Vi får holde fortsatt han på entry. Og soleklart Guardian på sniper. Soleklart. Utifra de stickers jeg kjøpte, så var det akkurat Guardian vi håpet på. Ja, så Kenny S, ja, Fallen, ja, mange andre snipere, men Guardian og gutta i Navi møter Flipside, og jeg tror det kommer til å bli mange runder med AVP på Guardian, for å si det på den måten da. Flipside er ikke et dårlig lag, men Navi skal ta de, altså. Navi skal ta de. Så lenge de spiller sånn, ser som de pleier å gjøre. Nå er det riktig nok første match da, så vi får se. De pleier å være dårlig tidlig i turneringen. Vi får se. Uansett, nå har jeg skravlet nok om laget mitt. La oss se litt på Pixa. På teamet. Alright. Første kamp, Astralis mot Dignitas. For det første vil jeg si at det er veldig mange vriende kamper. Det er veldig mange vriende kamper. Jeg må innrømme det at jeg har ikke følt med så mye på CS-fronten i det siste, som jeg skulle likt å gjøre. Likt å ha gjort, begynte jeg å si, men jeg ble likt å gjøre i stedet for. Det er ikke et ord, eller det er ikke en setning, mener jeg. Men i hvert fall, jeg tar det litt sånn på, litt på magefølelsen, og det er jo bare snakk om ett poeng her. Det er bare snakk om ett poeng, så det er ikke så farlig hvis vi bor på en eller to, er det det? Men vi prøver å nail alle, gjør vi ikke det? Alright, i første, Astralis mot Dignitas. Jeg har tatt Astralis. Kan fort hende at Dignitas tar den, ass. Kan fort hende. Dignitas er jo fortsatt sånn litt frisk lag oppe på topprangeringen her på CS-fronten. Og vi er sikkert gira på å vise seg frem. Har jo vår nordmann Rubino med seg også, så det kan bli spennende, kan bli spennende. Vi får kanskje heie litt på Dignitas, men jeg tror Astralis tar det altså. CLG mot Gambit, jeg tror rett og slett at Gambit tar den. Det er kanskje et litt rart valg for mange, men CLG etter at de har mistet JDM, så tror jeg ikke de er veldig bra lenger. For meg så var JDM en av bærebrikkene i det laget, og det at han har gått til Liquid, det tror jeg de taper enormt mye på. Så jeg tror Gambit tar det faktisk. Jeg tror Gambit er gira på å vise seg frem også. Så. Navi mot Flipside har snakket litt om det. Navi tror jeg tror de skal ta det ganske greit, altså. Nip mot Optic. Jeg tror ikke den er så Nip-favored som folk kanskje vil tro. For Optic har gjort det veldig, veldig bra i Amerika i det siste, men Nip pleier å showe litt opp i hvert fall, så vi får håpe. Vi får håpe at Nip tar det. Håpe på svenska bror. Alright, Liquid mot Envious. Vet du hva, jeg tar Liquid på den, ja. Jeg tar Liquid på den. Den der sleiter jeg meg å bestemme meg på, ass. Det er så vanskelig å si med Envious. De kan jo enten spille som verdensmestre, eller så kan de spille elendig. Det er så vanskelig, så ja, kan godt hende at jeg bommer på den, ass. VP mot Mousesports. Veldig usikker på den nå. Hvis Nico er så god som jeg skal ha det til, så kan det fort hende at de bare kjører over VP faktisk. Så, men jeg håper at VP tar det. Jeg håper at Pasha og gjengen stiller opp og gir mange clutch kills til Nico nå da. Men ikke for mange så at de taper. Så VP med en knepen seier. Nico storspiller for Mousesports og for masse clutch kills. Vi håper på det. Alright, vi går videre. SK mot G2. G2 har jo blitt vanvittig mye bedre i det siste. En SK, altså gamle LG. Gamle, eller de er jo fortsatt brasilianere, men gamle Luminosity i alle fall. Jeg tror de er bedre, altså. Jeg tror de er bedre. De vinner vel 7 av 10 kampetippet mot G2. Kanskje. Jeg vet ikke helt det. Jeg tør ikke å si for mye. Men SK, ja, vi håper på det. Vi har jo to SK-spillere også, så vi satser litt på at de gjør en god match i alle fall.
Fnatic mot FaZe. Jeg må dessverre skuffe våre landsmenn i Rain og Jakem med å velge Fnatic her. Jeg håper på at FaZe vinner, og jeg håper at jeg kan bli positivt overrasket over at FaZe vinner den kampen her. Men på papiret så skal Fnatic være et bedre lag, altså. Og derfor får de også valget her, så. Tror også at Fnatic et greit lag å ha stickeren på. Ikke det at FaZe ikke hadde vært det, men Fnatic tror jeg kommer til å gå langt. De pleier å gjøre det i turneringer, så. Så får vi se. Alright, folkens, det var det for denne gang. Vi tar en liten titt på timen. Kom igjen, Clutch King! Nico, yeah, let's go! Alright. Folkens, kan dere ikke dere fortelle meg om, om deres valg, da? Og beklager at jeg ikke svarer så mye på kommentarer og sånn på videoene mine som jeg gjorde før, men tro meg på det her, og jeg leser hver eneste kommentar jeg får. Setter utrolig pris på det, det er veldig, veldig hyggelig at dere kommenterer. Så skal jeg prøve å bli litt mer aktiv på kommentarfronten igjen, vet dere. Ellers så streamer jeg jo veldig mye om sommeren, det har dere helt sikkert fått med dere hvis dere har sett på noen av de siste videoene mine. Kommer kanskje til å kommentere litt av matchen og sånt, og se på de på streamen, jeg vet ikke helt. Vi får se. Gjerne skriv det også i kommentarfeltet hvis dere er gira på det, og kanskje se matchene med meg som kommentator, men da, jeg vet ikke helt om jeg klarer å få til kameraarbeid og sånne type ting, det er det som er så slitsomt. Vi får se. I hvert fall, hva synes dere om laget mitt? Hva synes dere om Team Pixa her sånn? Er dere uenige? Er dere enige? Tror dere jeg var dumme med å velge Nico der i stedet for der? Jeg vet ikke helt, altså. Det er vanskelig å si. Vi får bare se. Så satser vi på noen gullmedaljer denne gangen. Earn a bronze, silver, gold, fancy trophy, oh yeah. Achieving a ranking in top 30, 15 or 5%. Vi skal komme til de topp 5%, da skal vi ikke det. Anyways, Mino og jeg hadde jo en duell på dette sist. Jeg har ikke snakket med henne om det, men Mino, hvis du ser på det her, jeg er gjerne up for it og et veddemål denne gangen også. Samme som sist, hvis du er up for it, så bare si fra Mino. En pils til vinneren, både på Fantasy Team og på Team Pick'em. Alright? Alright, folkens, det var det for denne gang. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste video. Ha det fint!